Det var godt, hæ? Litt brød. Det var godt, han fikk fint ut. Det er ikke greit å være fugl i dag, men det er mye lettere enn endre. Trør til litt. For nå spiser jeg. Ja. Kan prøve hvem som helst å være fugl i dag. Jeg tror en kalkunvideo bør ikke være lengre enn denne. Ellers blir videoen rett og slett en kalkun, tror jeg. Et uventet kalkunbesøk på campingplassen i Guadalupe. Hvor er det med den? Gås. Ja, ja. Vær hva du vil, du. Pjuskete var du i alle fall. Pjuskete var du. Ja, det var en ganske pjuskete sak. Det står bedre med litt mat. Så er det. Det var godt, da. Ja. Du fikk en hel skive, du, og en hel skalk til og med.